I Norge har vi hovedsakelig to fremmede arter av kornell, og det er Alaska-kornell og Sibir-kornell. Begge artene trives godt i fuktområder og spres ofte via bekker. Greinene til de to kornellartene er ofte røde og er godt synlige vinterstid, men hos Alaska-kornell kan de også være grønne og brunlige, så de er ikke alltid like lett å se. Et skilletegn mellom de to kornellartene er at Alaska-kornell kan slå røtter når de når bakken. Dette gjør også at Alaska-kornellen fort kan danne store, tette kratt. Forekomster med Sibir-kornell er stort sett mer spredt og enkeltvis. Alaska-kornellens evne til å slå røtter fra grenene gjør arbeidet med fjerning tungt. Vær også obs på at vi har en hjemmehørende norsk art av kornell, og denne står i tillegg på rødlista. Nå er vi i Vassbund naturreservat i Modum kommune. Her har vi store problemer med Alaska-kornell. Den dekker stedvis ganske store arealer, men det er mulig å gjøre noe med det. Første steg i å bekjempe kornell består i å kutte ned buskene. I og med at de vokser ofte i tette kratt innslynget i andre arter, så kan dette gjøres med enkle redskaper som for eksempel en grensaks eller en håndsag. Dette er ofte tungt arbeid fordi greinene slynger seg inn i annen vegetasjon og slår røtter når de kommer ned til bakken. Mange av disse buskene kan også bli veldig lange, og det er dermed tungt å dra dette ut. Neste steg er å håndtere avfallet. Ideelt sett bør alt avfallet ut av området, men det er ikke alltid dette er mulig. Hvis du skal håndtere avfallet lokalt, må du ha i bakhodet at avkutta grener til kornell har den evnen å kunne slå røtter hvis de kommer i kontakt med bakken. Avfallet må derfor lagres over bakkenivå. Det kan gjøres enten ved å dytte avfallet opp i annen vegetasjon, eller ved å bygge opp en base av tørre grener og legge avfall oppå dette. Alt for å hindre at de avkutta grenene får kontakt med bakken. Siste steg i denne økta er å behandle stubbene med plantevernmiddel. Vi bruker stort sett glyfosat, og da følger vi produktets anbefalinger når det gjelder blandingsforhold for stubbebehandling. Det er viktig å behandle stubbene så fort som mulig etter at du har kuttet dem, og helst innen et par timer. Selv om vi bruker plantevernmidler på stubbene, så vil det komme oppslag året etterpå. Og på dette oppslaget sprøyter vi med glyfosat, men bruker da blandingsforholdet som er anbefalt for bladsprøyting. Med denne metoden så viser erfaringene at små bestand stort sett er borte tredje året. Større bestand kan ta 1 til flere år, avhengig av hvor nøye den har vært, men resultatene er stort sett veldig gode. Husk også på at bruk av glyfosat nærmere enn 3 meter fra vann krever dispensasjon fra Mattilsynet. Det er også da viktig å bruke treffsikre metoder når du bruker dette plantevernmiddelet, slik at spredningen er minst mulig. Hvis du velger å kutte ned buskene uten å bruke plantevernmiddel, så må du regne med å bruke mye tid på å bekjempe oppslaget som kommer opp. Dette vil ta mange år å bli kvitt.